Nei, i går var vi jo ferdig 10:30 på kvelden sammen, og så startet en ny gjeng klokken 3 på natt. Og da vi 5 biler ute. Og de bilene blir kjørende til, ja, i kveld. Jeg tenker meg vi har litt kontroll i kveld. Problemet sånn som nå når det kommer mye snø, det å få det vekk, for det i morgen så skal det bli veldig kaldt. Så får vi det ikke vekk i dag, så vil det fryse på og bli is. Og da vil vi ha et kjempeproblem. I starten av året så er det som vanlig vintervedlikehold vi holder på med. Og da har vi en rekke avtaler med vedlikeholdsavtaler med kunder, der vi har ansvar for å holde veiene fri for snø og is. Og så har vi disse langsiktige vedlikeholdsavtalene som vi har mange av. Og her er det fokus på vaktmestertjenester og daglig renhold og en del andre rutiner. Og det er mer noe som går jevnt hele året. På vaktmestertjenester så har vi kontroll spesielt på det elektriske anlegget, der vi skifter lyspærer og lysrør når de har gått, og eller små reparasjoner, nødlys spesielt. Så har vi også tilsyn med alle sandfang, alle nedløp, taksjekk, vi har hele grøntarealet, og ikke minst renhold jevnlig av fellesareal, både innvendig og utvendig. Når vi kommer til slutten av februar og mars, så starter også fasadevasksesongen. Og den er veldig hektisk i den første delen av perioden. Og så har vi veldig mange vedlikeholdsavtaler som vi har ansvar for å holde byggene ren. Og siden vi har utviklet en metode som heter self-cleaner, så er det utrolig viktig å komme i gang tidlig på våren med å vaske fasader. Så når vi kommer til slutten av februar, mars, april og mai, så er det veldig høy aktivitet på fasadevask. I mai, juni, juli så starter overflatebehandling av fasader. Og det er en hektisk aktivitet. Her har vi som regel noen måneder med godt vær til å kunne drive overflatebehandling. Og da har vi en rekke bygg som skal males og gjøres klar før høst og vinter kommer. Så har vi alltid hatt veldig høy fokus på innovasjon, og hele veien tenker vi nye metoder og finne nye produkter slik at vi kan levere noe som ikke alle de andre leverer. Og en del av det har jo vært dette droneprosjektet som vi har holdt på med i 2 år. Og denne dronen skal utføre fasadevask. Og det er en ganske stor drone. Man kan løfte 30 kilo, og han trekker med seg en slange med høytrykksspyler og alt sammen opp. Og poenget er at han skal kunne vaske høyblokker blant annet som er opp i en 40-50 meter høy. Vi har dessverre kjempet med leverandører som ikke har fulgt godt nok opp, og vi har i dag en prototype som ikke helt der vi ønsker han skal være, og det er fortsatt et prosjekt vi jobber med og håper inderlig å løse i løpet av det neste halvåret. Nei, avstandssensoren fungerer ikke som skal. Det er også noe som gjør når du kjører fremover og bakover at den ikke er stabil nok.
Så har vi også innenfor offshore industri, så har vi rengjøring av skipper og isotanker og den type konteinere som kommer fra Nordsjøen. This, what you see behind of me, are isotanks. We here make them empty and wash them. They contain mud, water and a part of oil. They are loaded on platforms and transported here by the trucks or by the ships. Så har vi også en del jobber som bare plutselig dukker opp på kort varsel, som vi også håndterer både onshore og offshore. Dette halvåret har vært veldig hektisk, men et veldig bra halvår. Vi har økt omsetning, vi har det beste resultatet vi har hatt på 30 år, egentlig. Vi har bygget masse ny kompetanse på de ansatte som gjør en veldig god jobb, og vi skårer veldig høyt på kundetilfredshet ute. Og i alt så har dette vært et fantastisk bra halvår.